utgave 15. Lag en linje til høyre for figuren. Da tar jeg linje gjennom to punkt. Sånn og sånn og sånt. Står det. Bruk den her, altså speiling, speilobjekt om linje. Klikk først på figuren, og så på linja. Figuren, og så linja. Ja, så hvis vi flytter litt her. Oi. Sånn. Flytter litt på den. Flytter vi litt langt her. Så. Zoomer litt ut. Så ser vi at vi får et speilbilde av den første figuren på den andre siden av linja. Det er det vi ser har skjedd. Dra litt i det ene hjørnet på figuren til venstre. Ja, hvis jeg tar pila først og så trekker litt i det her, så ser du at den andre figuren forandrer seg dynamisk med den første figuren. Og det var da oppgave 15.